Og min stand-up-person har jeg ikke funnet godt nok enda. Snorre, du hadde jo vært en Harry-fyr på en måte der. Han... Ja, ja. Som, du kan si sånn... Jeg er jo utdannet... jeg har gått I militæret på befalsskolen, jeg utdannet økonom. Og mange har en sånn... setter oss I bås, men det ikke helt riktig. For jeg faktisk grise-Harry. Og da, har du, og da starter du Og det trodde du ikke om meg Jeg økonomer kjære Kommer med brillene mine Litt curly I luggen der og det tror kanskje jeg en sånn der Pertent Nei, jeg faktisk grisharig Og jeg elsker å gå på byen Og ha benneren og kjøre